Venstre TV, nett-TV fra Rogaland Venstre. Sandnes Venstre hadde fredag 4. mai besøk av Borghild Tenden. Tenden er nestleder i Stortingets transportkomité. På programmet stod en omvisning og orientering om E39 ved Stangeland i Sandnes. Kommunen har vedtatt en forskuttering av utbygging av E39 til firefeltsvei i dette området, og denne forskutteringen skal opp til behandling i Stortinget. Det er viktig at forskutteringen godkjennes før Jærbanen blir stengt i forbindelse med utbyggingen av dobbeltsporet. Og gruppeleder i fylkestinget, Jarle Braut, og gruppeleder og førstekandidat for Sandnes Venstre, Tove Fransen, var med på orienteringen. Forskutteringen er et samarbeid mellom Rogaland fylke, Sandnes kommune og lokalt næringsliv. Og vi spurte Tove Fransen om hvorfor det er nødvendig med en forskuttering av firefeltsvei. Vi ønsker å oppnå at Stortinget får vedtatt sak om forskuttering på denne siden av sommeren. Slik at fire felt kan komme på plass så fort som mulig. Men at Venstre går inn for firefeltsvei, det er vel ikke vanlig? Nei, det er ikke vanlig. Men her står proppen 3-4 timer hver ettermiddag og 3-4 timer om morgenen. Og skal vi få bussene fram, så må de også faktisk ha en vei å kjøre på. Så dette handler ikke om enten eller. Vi trenger faktisk både og. Vi trenger å få løst opp den proppen som er her på en 400-500 meter. Og vi trenger også bedre kollektivdekning. Etter orienteringen svarte Borghild Tenden sånn på spørsmål om firefeltsvei er god venstrepolitikk. Ja, jeg syns det. I det tilfellet her så syns jeg faktisk det. Og vei kan også brukes til kollektivtrafikk. Det kan brukes til buss. Så jeg syns det er riktig tenkt.